Oh boy. Oh lord. Alt pulserer, som du kan se. Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til Remorse the List. Det var her vi avsluttet siste gang, men som du kan se nede i venstre hjørne så har jeg gjort den siste seksjonen om igjen. Så vi har litt mer helse enn vi hadde, for å si det sånn. Og bra er det, fordi at det som kommer nå hadde ikke jeg klart med de 5 eller 6 helsepoengene som jeg hadde. For jeg vet hva som kommer nå. Du kommer ikke til å overraske meg, Mr. Vinkelsliper. Der er han. Så, for det som skjedde etter vi avsluttet forrige gang, var at jeg bare undersøkte denne butikken litt, og så fant jeg noe som jeg ikke kunne plukke opp, av en eller annen grunn. Som jeg da fant ut av hvordan jeg måtte plukke opp. Ja. Anyway, det vi fant var den der. Og den vil vi selvfølgelig ha. Veldig gjerne ha. Det som er greien er at jeg kan ikke flytte den ut av den slotten. Det går ikke an. Så det jeg fant ut jeg måtte gjøre var å rett og slett flytte den opp der jeg har 2 ledige. Jeg skjønte ikke den biten, siden det er 2 forskjellige slotter, sant? Jeg trodde den måtte bli der, eller at vi måtte droppe den. Men åpenbart så kan vi bære den i der. Så det gjør at vi kan plukke opp... Hallo? Har jeg enda ikke plass? Ok, så da må... Jeg er nødt til å slippe masse ting. Jeg er nødt til å... Ok, kan jeg droppe den nå, da? Ja, det kan vi. Og den ligger der. Så vi plukker opp den. Og så putter vi den der. Og så putter vi den der. Sånn. Litt unødig komplisert er det. Men endog, vi fikk nå plukket den opp. Og vi har masse skudd til den også. Som er en bra ting, så klart. Så vi får, jeg skal prøve å konservere ammoen til den, sånn til eventuelt til en final boss eller noe sånt vi måtte enda støtte på. Så, men det var så langt jeg kom. Jeg ble veldig ifra meg at jeg ikke kunne plukke denne opp, og så fant jeg det ut da etter mye om og men. Steam-communityet var jo ikke til hjelp i det hele tatt med denne tråden jeg startet, så det er noe greit. Men sånn er det vel kanskje over til. Gjerne ikke alle som har støtt på problemet. Vi skulle tro at vi kunne finne et power tool. Hvis jeg kan... hallo? Hvorfor kanskje... Der, ja. Jeg kunne ikke reise meg igjen. Der ser det ut som det er noe. Hello? Ingen? Angle grinder! A cordless angle grinder that I found in the tool shop. I might be able to cut through weak metal sheets with this. Kan vi bruke det som et våpen? Nei, det kan vi ikke. Han vil ikke legge den fra seg i secondary slotten. Så det var det vi fant her. Ingen ammunisjon. Annet enn det vi fant ved siden av riffler. Nå på veggen her kanskje. Nei, de gløder jo de tingene vi kan plukke opp, så... Locked from the other side, og det er en rar lyd herfra. Theta tools. Så, nei, her ser det ikke ut som det er noe mer. Vi får dra oss ut. Og begynne å utforske mer av dette her. Jeg ser ingenting mer. Der ser det ikke ut som vi kommer oss igjennom. Jeg kan umulig tenke meg det. Hoie! Hoie! Nei, det gikk ikke. Så vi får nøye oss med det. Vi får gå der vi får lov å gå. Og så vi ser hva vi finner. Vi kan like så greit bare gjøre dette her. Når vi først er her. Sånn, slipper vi å
gjøre alt dette med inventory en gang til. Så husker jeg det var enda en vei vi kunne gå, men det var her nede. Så jeg vet ikke hva vi skal sjekke ut først her. Vi kan sjekke dette her først. En kul buss, litt sånn som man finner i The Long Drive. Hallo! Mr. Box. Living in a box. Vi fikk nå gjort kål på han. Relativt kjapt. Ingenting å se her. Kan vi gå inn? Nei. Ok. Da sjekker vi ut hva som er her nede. Det ser litt rart ut. Et medkit. Og... no space. Hva skal vi kvitte oss med? Noe må vi kvitte oss med. Det vi kan gjøre er jo så gå bort og skjære av det der greiene på politistasjonen. For det kan jo være da han dropper den der. Men vi kan komme tilbake til dette her, tenker jeg. Det medkittet kan vi også vente litt med å bruke, rett og slett fordi det er litt wasteful å bruke det akkurat nå. Ok. I need the key. Ok, så vi skal ende opp her uansett. Så jeg tenker vi går tilbake, og så... oi, her er en dør. I can't open it. Vi går tilbake og sjekker hva den andre veien var for noe. Og så kommer vi oss til politistasjonen og får skjert av det blikket som er der. Tenker jeg. Nå skal vi se. Kommer vi snart til et veiskille her. Det var jo her jeg møtte hun overly attached girlfriend sist gang. Så nå må vi være våken for hva enn som kan skje. Eventuelt så skjer det ingenting. Ja, det var en blind vei, gitt. Ok, rart at de hadde hele tatt lagt dette inn i spillet som en blind vei. At de ikke har bare liksom lagd et svært gjerde akkurat her. Men anyway. Vi kommer oss tilbake til politistasjonen. Og så får vi brukt den der devolten, eller brosjen, eller hva enn det var vi fant. It's stuck. Jeg personlig kjøper verktøy på Clas Ohlson. Og til det veldig, veldig begrensede bruket jeg har for elektriske verktøy, så har det funket helt glimrende hittil. Jeg har både skrumaskin og multiverktøy og litt forskjellig fra Clas. Som duger helt fint. Jeg hadde gjerne ikke hatt de verktøyene, hadde jobbet med de hver dag. Men uansett, noe om verktøy. Nå vil vi se, være våken for det kan dukke opp nye fiender her. Der var han der gussemannen som hang der. Oi! It won't budge. Noen dør som ikke vil noe sted. Vi får komme oss tilbake. Der er han, ja. Hallo! Jeg håper ikke du våkner med det første. Kan ikke gjøre noe mer med denne nå. Så vi skal nok sikkert ikke gjøre noe mer med han. Men det hjelper å ha øynene åpne. Hvem vet om det skjer noe nytt. Vi kan bare ta den. Akkurat nå så har vi ingen... den er låst. Og der vil han ikke gå inn, så... skal vi se. Riktig vei til politistasjonen. Nå tror jeg vi er på riktig spor her. Ja, det er rett til venstre her. Mener jeg? Ja, her har vi det. Alright, da får vi ta i bruk den der.
Detroit. Det var jo easy peasy. Og han droppet den, så vi gjør ikke noe mer behov for den. Vi er på en politistasjon nå. Information. Information. Oh, ok, hallo. Jeg sitter fast. Ok, kan jeg snipe deg? Kan jeg snipe deg herfra? Jeg får inn noen fulltreffere her. Ok, han kan... Hvis ikke han kan treffe meg, så tror ikke jeg kan treffe han heller, dessverre. Ok, skal vi prøve med Mr. Assault Rifle? Ok, vi har ikke aim down sight i dette spillet. Au. Ok, han er død. Nei, ja. Ok, vi får... vet du hva, jeg tror faktisk vi kan tra oss og droppe den der nå. Jeg tror ikke vi trenger den med det første. 9mm ammo. Vi kan droppe den på samme sted. Så vet vi hvor vi har det. Nå har vi både hagle og revolver og assault-rifler. Og vi finner jo stadig ammo til alle sammen. Så, du er ugly, ass. Ok. Er det noe her? Arkivet. Kan det se ut som? Ingen verdens ting. Bare at det hele tatt var åpent her. En vent. Kanskje vi skal komme ut derfra. Med en annen anledning. Ok, hva er det? Stairway. Hva i verden er det der? Det ser noe ekkelt ut i hvert fall. Ok. Hva i alle dager er det der? Er det mannekenger eller betongstatuetter? Ok, jeg måtte bare få en litt, kanskje potensiell thumbnail fra det der. Ingenting der. Og ingenting der. Ups. Ned igjen der med deg. Hva er... Reagerer det der i det hele tatt på hammeren vår? Ja, men... Vi skal kunne gå der, sannsynligvis, siden liksom, fysikken i spillet reagerer på det der greiene, så... Sånn, over der. Hva har vi her? Interrogation. Ok. At the command of the duty officer, we arrived to Hidegpusta. Jeg har sikkert slaktet det navnet. Morrow Street 26 at 1996-926, kvart over to, røffelig. At the crime scene of the homicide, I heard Joseph Bartaille, who said he found the body at 1332 at the kitchen of the building. The victim was in white doctor's coat, with a big amount of dried blood on it. The cause of death was a big chunk of glass that was stabbed in the victim's left eye. Looks like the piece of glass is from the broken window next to the victim's body that can be a proof of scuffle between the murderer and the deceased.
After I secured the crime scene, I left it to the crime scene investigation team. Okay. Å bli stukket i øyet med et stykke glass er jo ikke akkurat en glamorøs måte å dø på, må jeg si. Lab. Oi! Legg deg ned! Au! Jeg skulle ha switchet våpen sånn som Splinten har gammel beskjed om. Men ja, gamle vaner og alt det der. Her har vi et medkit, så vi kan bruke dette nå. For vi har jo nok et medkit ute, så vi kan bruke senere. Så det kommer godt med, sånn. Så legger vi den ned igjen der. Men ja. Locked from the other side. Locked from the other side. Okay, jeg har en dårlig følelse her altså. Security room. Batteri og nøkler. Hva var det vi fant? Hva var det som stod der? Small keys with a tag. Two small keys with a tag that says evidence archive. Alright. Ikke bruke noen av PC-en eller noe sånt. Briefing room. Oh! Kan vi bruke denne litt? Er du... Ja, du er solid, ja. Der, kort prosess. Den AK-en, den er effektiv. Løp! Au, au, au! Hjelpe meg! Det var jo all helsen min, det er nesten... Eller, ikke helt, men... mye av helsen min. Dessverre. Nimel ammo, det trenger vi ikke. Men ja, vi kan kjøre en save her. Observere litt. Ok, han enser ikke den døren i det hele tatt. Ingenting nyttig. Ok, så vi har en dør der, og så har vi de der. Bli pakket i piggtråd. Det er også en lite glamorøs måte å gå på. Evidence archive, ok. Da sjekker alle disse dørene først, før vi går inn der. Garage. Ok, så ingenting vil åpne seg. Da sjekker vi her. Den er låst, ja. Sånn, ljus. Ok. Hva vil vi finne her, må man tro? Dear colleagues, one of case... 29... Hæ? 291-56B. Ok. Booked item. One of cases 2915-6B booked item. Okay, det var en veldig wonky setning. The key to the side gate of the crime scene's area is missing from the evidence box. I want to know the name of the duty officer who booked the key, and I want to ask his colleagues working there to look around at the shelves and in other cases' boxes. Maybe the key isn't there somewhere. Moray, Peter, police, major, ok. Det er litt grann wonky engelsk i dette spillet. Pocket beasts.
Så dere får bare liksom bear with me. Ok, så vi skulle se i... Åja, se her ja. Han sjekker esken, ja. Så er det alle de som er blå. Muligens. Der var det ingenting. Der var det ingenting. Sjekke se at ingenting kommer løpende mot oss. Top part of key. Seems like the top side of a key, the bottom side of it has sockets, so there must be a bottom part that fits to it. Okay. Bare et sånt spill så dette her kan finne på å dele nøkkel i to. Hvor er... Er han oppå her en annen plass? Eller er han på en helt annen plass enn dette her? Kan se sånn ut. Har vi sjekket alle de blå? Han vil ikke gjøre noe med de grå eskene. Så... Vi må nok... finne resten på en annen plass, vil jeg tro. Ingenting som er gjemt under, eller på en sånn funky plass. Ok, nei, vi får bare komme oss ut igjen. Okidoki, ok. Alt ble vendt opp ned. Ok, det var freaky. Die! Die! Oh boy. Okay. ble litt forvirret nå, kan vi være trygg si. Okay, så, men det er et eller annet i taket da, vi skal... Er det en vent eller et eller annet sånt vi skal se etter? Det ble veldig bizarrt dette her nå. Planter som står i taket. Her er det noe, ja. Oh boy! Oh lord! Alt pulserer, som du kan se. Ok, jeg vet ikke om det er glass dette her, eller hva det er. Sikkert glass, siden han ble jo stukket i... Ja, se der, ja, der er det glass. Han ble jo stukket i øyet med en glassbit. Og det virker så tyngdekraften også er affektert av dette her. Det virker som han flyter litt mer. Hvordan... vi kommer ikke til å klare det hoppet der. Eller... Hvorfor vil ikke du... Noen ganger vil han ikke sprinte. Ok. Jeg var ikke klar over at det var en ting. At det glasset kunne løfte oss opp sånn som det der. Jeg trodde vi legit måtte hoppe over det der greiene der. Ikke knus. Dette her er sånn type ting som er... Jeg håper fysikken i dette spillet er god nok til å håndtere sånne ting som dette her. Ok. Alrighty then. Da er det der da. Han vil ikke sprinte. Så, yes. Vi får... Åja, ok. Ok, vi får en... Jeg holder inneskift, men av og til så vil han bare ikke sprinte. Jeg har ingen idé hvorfor. Jeg måtte bare se, det var faktisk skiftet trykket på. Det var det. Det er bare... sluggish controls. Ellers er det bare det at han trenger litt tid for å
satt i gang en sprint, jeg vet ikke. Der gjorde han det. Åh! Der, ja! Ikke datt av. For Guds skyld. Hva skal vi ned på der? Gud, dette her er wonky opplegg! I do not like it! Jeg håper det er checkpoints lagt inn i dette greiene her, at vi slipper å ta hele denne sekvensen opp igjen hvis jeg skulle dette av nå. Det hadde vært veldig kjedelig å måtte ta alt om igjen. Nei! Hva skjedde der? Ok, vi landet bare på andre siden. Ok, prøv igjen. De har lagt inn et sikkerhetsnett for oss der. Ok. Vil ikke hoppe. Ok, så vi... vi har... Har vi fått... Nei, vi har ikke fått noen checkpoints. Sier vi, skal vi ikke få checkpoints på dette, altså? Det var jo bolle. Ok, opp med oss. Nå må vi ta det da. Veldig vanskelig å hoppe igjen. Nå kommer jeg sikkert ikke til å få det til. Ok, det gikk. Her trenger vi ikke å sprinte. Ok. Sånne ting som dette her er enklere på en kontroller, i min erfaring. Det er liksom koordinasjon av fingre. For fuck's sake! Ok, la oss klare det denne gangen. Vær så snill! Ja! Uffa meg. Får noe opplegg. Og så har vi en som blir... Ja. Ok, det gikk faktisk overraskende greit. Ok, vi er over! Jeg vet ikke om jeg kan droppe noe her, om det bare faller igjennom gulvet eller hva det gjør. Ok, la oss droppe noe vi ikke trenger, strengt tatt. Ok, den ligger trygt der, så... Sånn. Sånn, og så kombinerer vi den med den, og så har vi en hel nøkkel. Sånn. Kan vi like greit bare plukke den opp igjen, skulle vi ha behov for den. Please, ikke kom med en eller annen sånn forferdelig ting som gjør at jeg detter av nå. Ok, thank you! Det var en lettelse å bli ferdig med det der. La oss gå inn og save. Boom! Der har vi det gående, vet du. Nå er helsen min veldig lav. Hva gjør du her? Det var han vi skjøt i sted, ja. Hva er det går i denne døren? Ok. Alright. Er vi nå ferdig her? Kan se sånn ut. Det kan se sånn ut, gitt. Ingenting mer å se her. Ja. Nei, vi er ferdig her. Så jeg avslutter denne episoden her. Så ses vi i neste del. Og... Ja. Jeg har ikke noe mer å si. Adios!